Kodaksnytt klokken 12. Politiet Stavanger pågrep i går kveld fire mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Jeg hadde egentlig planlagt å være ute på tur når klokka var 6 i dag. For det var nemlig meldt litt opphold tidlig om morgenen. Men den oppholdsslotten, den er det øyeblikk slutt på. Dessuten er det bare frem til teamet kan være ute også. Så ja, jeg får satsa på å få tatt en tur i kveld da, etter klokka 8. Det kan være farlig det, for det er mye folk ute. Men nå er det for sent til å komme seg ut før tid. For de siste minuttene, eller siste timene før tid, da er det jo helt sykt med folk i denne parken. Nei, jeg måtte vært ute nå, og det er det for sent til. Jeg skal vel ikke bare si at det bare er negativt, for det at det for første gang siden denne pandemien våknet, så har jeg sovet i 6,5 timer. Det er rekord. Helt utrolig. 6,5 timer uten avbrudd. Så jeg har hatt etter forholdene den beste natten på 65 dager, eller hvor lang tid det er nå. Knut, han, ja,
lördag. Det är lördag. Välkommen till kaffebloggen. Det är lördag med minimalt med regnvær akkurat nå, så er det faktisk sol, utrolig nok. Men det er ikke meldt godt vær før i morgen. I dag er det meldt skiftende skydekke, utrygt for regn og bare 24 grader. Men i morgen skal det i hvert fall komme opp i 26 og være skyfritt, og så blir det 28, og så kommer vi opp i 30. Så om sider. Ja, det har vært en sinnssykt kald vår. Det er ikke hele våren, det begynte jo så bra. I mars var det jo skikkelig bra. Men helt siden denne lockdownen startet, så har det vært dritt vær. Nesten ikke vært mulig å sitte og ta seg en utepils på trappen. Det tror jeg nå kommer det å gå i dag, da. Og det at det... Altså, jeg snakket med Sigurd i går, og han hadde også lagt merke til at den vanlige jetstrømmen, hvor... Kan se det på, for eksempel på Windy, hvis du ikke har den skikkelige PC, eller den mobiltelefonappen, så kan du se det på PC på Windy. Det er ganske illustrerende. Det er også hvordan du ser... Det går på hver side av mer i det, alt blir det. Men det har vært noen dager, du vet, hvis det blir for massivt, så det er ikke plass til at det passerer på siden av, og så kommer det her også. I dag så har jeg vel egentlig veldig store forhåpninger om at vi ikke kommer til å se en eneste regndråpe, selv om det er meldt. Det er først og fremst temperaturen som er litt skuffende da, 24 grader. Men når bare solen kommer inn på trappen, så skal det kunne gå an å sitte der og drikke en øl. Jeg tenkte meg på morgentur i dag, men som jeg sa helt i begynnelsen, så var jo ikke det bare negativt at det ikke ble, for at, jeg har faktisk sovet godt for en gang selv, sovet ut. Jeg la meg jo kanskje ekstra tidlig til går. Christian vet jo det da, for jeg drev og chatta med han. Takk for kjeften for øvrig. Det var hyggelig det. Klokka er vel bare passert så vidt over 9 når jeg sier at jeg er så trøtt at jeg har lyst til å gå og legge meg. Så jeg var vel i seng sånn, godt før halv 10. Ja. Det er jo ikke noen sunne vane. Normalt så skal du i hvert fall holde deg oppe til midnatt og ikke stå opp før 8. Altså, hva verden skal du opp før 8? Altså, de sender politisk kvarter i reprise, så du trenger ikke stå opp før for å høre politisk kvarter. Dessuten så kan du jo egentlig bare bli for vondt i hovedet for å høre på disse politikerne. Ja, Knut har sendt en melding at han har tekniske problemer med både opplasting og nedlasting og absolutt alt. Jeg vet ikke om det betyr at du ikke har fått sett kaffebloggen heller. Jeg vet ikke hvor lange tid du brukte på å laste opp den korte slow motion videoen som du laste opp som alternativ da. Jeg sjekker nok den. Sa jeg slow motion, jeg minst jo fast motion selvfølgelig, men ja. Du vet når du sitter tidlig på morgenen og er både døgnblind og tidblind og var det Grand Prix i går da? Hæ? Hvordan er det skal være i dag? Jeg trodde Grand Prix var avlyst, ikke? Nei, det skal være Grand Prix i dag, står det. Jeg trodde egentlig det var helt avlyst. Nå må vi se på det. Men altså, jeg ser jo også at det ser ut som det var en Grand Prix i går. Hvis de først skal ha det, så skal de jo ha to delfinaler, minst jeg trodde. I år så hadde de planlagt å ha ikke mindre enn 5 lørdager med sånn stor... Altså mer enn bare deltaker, enn artister og det... Så vidt jeg vet, så er det et eller annet jubileum. 50-års, 60-års jubileum, hva vet jeg. Det skulle jo være veldig storslaget, så... Jeg kan ikke forstå at det skal kunne være i dag. Europa er jo stengt. Ja, ja.
skal ikke bekymre oss over Melodi Grand Prix, men er ikke interessert. Jeg synes jo av og til at det er kjekt å se avstemningene. Altså, det å høre musikken, det kan jeg jo godt hoppe over da, men å slå på den de vil med avstemningen, det gjorde jeg jo i fjor på den... Nei, det var jo i år det. Var det det? Hva tid? Jo, det må jo ha vært i år. Hva tid var jeg i Norge i år? I hvert fall når de kortet den som skulle videre til den som ikke kommer videre, når de kortet den, så satt jo jeg sammen med Dag og så det hjemme hos han. Hva tid kan det ha vært? Jeg satt bedt for feil at jeg satt og så det sammen med Dag, avstemningen da. Og du vet, da hadde de jo denne tekniske fadesen sin som gjorde at det ble jo ultrakomisk. Men jeg har ikke vært i Norge i år, jeg. Så jeg får liksom ikke det der til å stemme. Ja, ja. Drit i Melodi Grand Prix. La meg heller se på været til Sigurd i Stavanger. God morgen, her er dere fra Strømmen. Det har blitt lørdag, og vi kikker på noe sånn, jeg vet ikke om de kaller på makrelsky, eller hva de gjør, men det kommer til å bli litt sky ut i dag, og men det kommer også å være sol, kommer ligge rundt 10-11 plussgrader. Nattemperaturen kommer ligge rundt 2 pluss, og da kommer det å være litt vind, det kommer til å stige opp mot 7 meter i sekunder, og den vil komme fra vest. Ellers så får vi se solen da går ned i dag, og jeg går ned 9:50 i kveld. Går og legger seg 9:50. Ja, det var vel det meste akkurat nå. Vi snakkes. Hei hei. Ja, takk Ove, og takk Sigurd. Ja, når vi snakker om været, så kan vi jo se litt på hvordan det ser ut her akkurat nå. Det er jo ikke så helt gale da. Men ja, mangler litt på temperaturen enda da. Men det skal komme seg i løpet av, ja, i løpet av mandagen så skal man jo ha riktig ok temperatur og vær. Det skal bli mye bedre i morgen også. Men jeg tror det går an å ta en utepils på trappen senere i dag i alle fall. Det ser nå sånn ut. Ya hemos dado de mano, hijo. Vamos a echar una cerveza fresquita. Yo quiero una sin alcohol. Mierda para ti, sin alcohol. Då säger vi god kväll. Unnskyld, vi säger god förmiddag självsagt när klockan nu bara är 10. Helsedirektoratet mener det ville vært enklere å vurdere å åpne for fritidsreiser i de nordiske landene hver for seg. Det ville vært letteste å starte i de landene som har lik og låg smittesituasjon, altså like smittesituasjon som her i landet. Det sier helsedirektør Bjørn Gullvåg til NTB. Regjeringen vil helst ta samme regler for hele Norden, men det er langt høyere koronasmitte i Sverige enn i de andre landene. Innan 15. juni kommer regjeringen med en ny vurdering om det kan åpnes for ferie- og fritidsreiser til noen eller alle de nordiske landene. Den der pressekonferansen til regjeringen, hvor de da anbefalte å ikke reise til Europa. Det er en anbefaling, det er ikke et påbud.
Det du må regne med at hvis du ikke følger anbefalingene, så vil ikke reiseforsikringer gjelde. Men europeisk helsetrygdekort, det vil jo gjelde. Så det jo bare å sørge for at du har et europeisk helsetrygdekort, så kan du reise så mye du vil, hvis det bare går et fly. For eksempel til Kanarieøyene, eller til, ja, hvis du har et hus i Spania du kan bo i. Hvis du bare venter til 15. juni, så blir det ingen karantene på deg. Men du må jo forvente, hvis du reiser tilbake til Norge før, var det 20. august, så får du 14 dagers karantene i Norge. Men hvis du har tenkt å være her lengre enn det, altså hvis du eier et hus for eksempel, eller skal besøke noen lenge, så ta med europeisk helsetrygdekort, så får du tilgang til det spanske helsevesenet helt gratis. I motsetning til det norske, hvor det koster penger, så det er jo faktisk mye billigere å bli syk i Spania. Og de er flinke med operasjoner, og ja, de er veldig dyktige i Spania. Jeg må ta et lite klipp til fra NRK. Som demonstrasjon på hvor enkelt et virus smitter seg. Det er noen japanere som har lagt en ganske... Ja, i en video så viser det veldig lett hvordan det sprer seg, og hvor lett det sprer seg. Litt uhyggelig å se på, med tanke på at det ikke finnes noe form for flokkimmunitet, hverken i Norge eller i Spania. Akkurat hvor mange prosent i Norge, det er det vel egentlig ingen som vet, for de har jo ikke gjennomført den samme grundige undersøkelsen som er gjort i Spania. Og den avslørte jo da, som jeg har sagt, at det kun var 5% i snitt, så hadde antistoffer i kroppen. Og i Badaross kun 2,7%, og i Cáceres 3,7, eller var det 3,8%? Jeg må si, jeg husker det ikke helt. I hvert fall i snitt 3% i Extremadura. Så det finnes jo ingen form for flokkimmunitet. Her var det ikke nesten skulle prøve å snakke om hyggelige ting, da. Kan jeg jo si at været har blitt mye bedre. Temperaturen holder på å stige, det er i hvert fall hyggelig. Så neste gang jeg kommer innom her, så sitter jeg gjerne ute og drikker en utepils. En kan jo håpe. Det er mange, mange dager siden sist det har vært mulig å sitte ute på trappen. Men nå er det jo en liten stund til solen kommer langt nok inn. Ja, jeg er ikke mer enn en halvtime, så begynner det å hjelpe på, altså. Jeg finner et innslag på en halvtime, da. Jeg har et innslag på 3,5 time. Men så er det, hvis jeg nå klipper vekk størsteparten av det, i hvert fall den første 2 timene kan jeg klippe rett vekk. For det er jo bare sånn. Ja, nærmest et stillbilde av kanoner i soloppgang på Ulsnes. Så man kan jo klippe rett til der det startet, og så kan jeg jo fjerne noen pauser. For det er en del pauser også. For det var jo opprinnelig en direkte sending, dette her, dere skal få se nå. Det var ikke så mange som så det direkte, tror jeg. For det ble jo sendt så tidlig som det skjedde. Jo, det var en del som så det direkte, men du kan tro vi fikk mange telefoner. Kan dere vise salutten om igjen? Og det gjorde vi jo da. Da bare spolte vi tilbake og viste
opptaket ifra det som det hele startet, cirka det jeg har tenkt å klippe inn nå. Men da var det jo mye lengre, for det var med en del pauser. Det finnes en versjon av det også, sånn som det ble presentert i reprise. Det skulle være lett å finne på YouTube for de som måtte ha lyst til å se mer enn dette. Men for de fleste er vel det som kommer nå mer enn nok, vil jeg tro. Jeg har sjekket at det ikke er kommet noen kommentarer på gårsdagens kaffeblogg enda, men jeg har ikke tenkt å laste opp denne på mange timer enda, så det kan jo være. Så det får vi se på etter at dere har sett på 17. mai salutt fra Ulsnes 1992. Og den talen han holder, den er jo strengt tatt veldig foreldet, for å si det mildt. Så nå kommer salutten på Ulsnes. Kanonene klare. Kanoner, fyr! Varmvattnet, og så begynner vi å fryse. Da tar to mann, og så samler sammen tommelsene og hiver dem til kaffen. Da får jeg sette ekstra på det. Så, ja. Men la det skarpe skuddet stå igjen der, så har du ikke stoppet noe kuddesekker.
8. Klass. Presenter. Gevær. Heis flagget. Kjære gjester, kjære medarbeidere, mine damer og herrer. Vi feirer i dag Norges 178. nasjonaldag. Når vi på en dag som denne gir oss litt tid til ettertanke og sammenligner vår situasjon og vårt land med den øvrige delen av jordkloden, så må vi vel kunne konstatere at Kongeriket Norge og dets innbyggere er særdeles heldig stilt. Riktig nok sliter vi med ulike problemer som i det daglige liv kan virke alvorlige nok for den enkelte. Men ser vi alt i et videre perspektiv, så bør vi vel kunne innrømme at disse problemene tross alt er relativt beskjedne. Mens store politiske omveltninger, kriger, hungersnød og terror har preget store deler av verden, har vi gjennom de siste 47 årene hatt det privilegium å kunne leve i frihet og fred med råderett i eget land. Denne utviklingen og disse privilegiene har vi imidlertid ikke fått gratis. De har kommet som et resultat av en mangeårig, målrettet utenriks- og sikkerhetspolitikk basert på erfaring, nøkternhet og realisme. Vi har forstått og hatt klart for oss at nasjonal sikkerhet og fred ikke er selvsagte goder, men noe man først må kjempe seg til og siden pleier å står vakt om. Dette har krevet ressurser, innsatsvilje og til dels store forsakelser på mange områder. Men i erkjennelsen av at vi ikke har kunnet basere vår nasjonale sikkerhet og godtroenhet på utenrikspolitisk ønsketenking, så har vi inntil nylig vært villige til å yte det nødvendige for å sikre vår fremtid som en suveren nasjon. Nå har imidlertid det skjedd at supermaktkonfrontasjonen og spenningsforholdet mellom Sovjetunionen og USA ikke lenger er til stede.
Sovjetunionen har gått i oppløsning, og Warszawapakten eksisterer ikke lenger. Faren for en stor krig synes dermed å være over, og alle her i landet er selvsagt veldig glade for det. Imidlertid så virker det som om de politiske miljøer nå er blitt så glade at de mener at nasjonale tryggingstiltak nærmest vil være overflødige i fremtiden. Da er det på tide å minne om det gamle russiske ordtaket som sier at kloke mennesker lærer av andres feil, mens dumme mennesker må lære av sine egne. Helt siden Adam og Eva ble kastet ut av paradiset på grunn av grådighet og dumhet, og dermed viste den sanne menneskenaturen, så har faren for konflikter vært til stede på jorden. Gang på gang har vi fått demonstrert at de som er naive og godtroende og ikke tar tilstrekkelige forhåndsregler, før eller senere vil bli utsatt for overgrep fra andre. Fred i vår tid, proklamerte den britiske statsminister Chamberlain da han kom hjem etter sitt famøse møte med Hitler og Mussolini i München den 30. september 1938. 6 måneder senere hadde Hitler brutt alle avtaler. Tyskerne rykket inn i Tjekkoslovakia, og den andre verdenskrigen var begynt i et urolig og labilt Europa. Situasjonen i dag begynner å få mange likhetstrekk med mellomkrigsperioden, altså 1930-årene. Et gjenforenet Tyskland står overfor en rekke økonomiske og sosiale utfordringer og problemer. Jugoslavia slites i stykker av borgerkrig, og flere av de gamle fyrstedømmene er i ferd med å gjenoppstå nede i Europa. Sovjetunionen er gått i oppløsning, og Russland preges av økonomisk kaos, og de tidligere delrepublikkene utarmes av indre konflikter. Nøkkelbegrepene i forbindelse med den situasjonen vi har i dag er med andre ord ustabilitet og usikkerhet, akkurat som i 1930-årene. En av hovedgrunnene til at Norge ble trukket inn i den andre verdenskrig og måtte tåle okkupasjon og undertrykkelse i 5 år, var vår manglende evne til å holde orden i eget hus og til å ivareta de forpliktelser som påhviler en suveren stat. Vi hadde nemlig forsømt det apparat som skulle håndheve vår suverenitet og sikre vårt territorium, og hadde dermed ingen mulighet for å hindre selvtekt i våre farvann fra de krigførendes side. Og hva resultatet ble, det kjenner vi alle. 9. april 1940 lå torpedojageren Eger i Stavanger, som et av de svært få operative marinefartøyene Norge disponerte på det tidspunkt. I en meget uklar situasjon besluttet sjefen ombord, kaptein Brun, å gripe inn og gå til aksjon mot inntrengerne. Den tyske 10.000 tonneren Roda ble senket ute i Åmøyfjorden her, og 2 fly ble skutt ned, sies det, før Eger måtte gi tapt etter å ha blitt ødelagt av et intenst bomberegn fra en stor flystyrke. 8 mann mistet livet. Egers innsats og skjebne i denne aksjonen var kanskje ikke av verdenshistorisk interesse den gang, men nasjonalt sett var den uhyre viktig for vår selvfølelse og for den frihetskampen som fulgte senere. Egermonumentet, som står her, skal derfor minne oss om 2 vesentlige ting. For det første skal det advare oss mot å gjenta den sikkerhetspolitiske naivitet og de feilvurderinger som blant annet førte til at disse 8 unge nordmennene mistet livet. For det annet, og det er minst like viktig, står denne steinen som et håndfast minne om at det midt i kaoset under overfallet på Norge fantes mennesker som fremviste de 3 egenskapene som er uløselig knyttet til en fri nasjon, nemlig patriotisme, besluttsomhet og offervilje. Derfor minnes vi i dag
David Johan Magnus Blid, Einar Arnold Eriksen, Olga Andreas Gjertsen, Konrad Pettersen, Sverre Ringgård, Willy Norman Skau, Oskar Sten Torp, Tor Agnar Johannes Øyen. Vi takker alle som kom her i dag for at dere ville være til stede. La oss hedre de falnes minne og glede oss over at vi kan feire 17. mai som frie mennesker i en fri nasjon. Jeg ønsker dere en riktig god 17. mai. Takk for oppmerksomheten. Kønn! Rett! Ved siden! Grønn! På aksel! Grønn! Presenter! Grønn! På aksel, grønn! Ved siden, grønn! Ved foten, grønn! Forstede, vi! Da har jeg hatt en gang takket dere for at dere har kommet til stede i dag, og ønsker dere en riktig god 17. mai. Takk. Flaggen på plass! Thank you.
Når du ser den dame der, så tror du jo at du ser en miljøaktivist eller en SV'er eller noe sånt. Men vet du hva hun er? Hun er høyre. Hun er høyre dame. Har sånne relativt fornuftige synspunkter også. Men hun ser definitivt ut som hun kunne vært fra MDG eller SV. Hun snakker sånn også. Stemmen hennes er akkurat som en SV'er, men hun har et dels fornuftige ting å si. Men akkurat det regjeringen sa i går, det var jo ikke så veldig fornuftig. At vi skal åpne for Norden samtidig og først. Sverige som i Spania står på svartelisten som et land som ikke ønsker velkommen hverken til Mallorca eller til Gran Canaria eller de andre Kanarieøyene. Det er to av Kanarieøyene nå som i fase 2. Så de ligger jo godt an. Det ikke lenge til de andre også kommer i fase 2. Nå de gjenværende zonene i Andalusia, altså Malaga og Granada, de nå i fase 1. Det samme i Alicante-området og Valencia-området. De hadde jo også noen sånn fase 0-soner, men de nå i fase 1 alle sammen. De som fremdeles i fase 0, det jo da Barcelona, Madrid og størsteparten av Castilla León og veldig mye av Castilla La Mancha, og så noen få plasser litt lengre nord, men det begynner å bli færre av de. Så det går jo rett til veien da. De sier nå fremdeles at smittetallene ser gode ut og innstilt på å åpne fra land med kontrollert smitte. Så som sagt altså, det som de sa på den pressekonferansen, det ikke gode råd. Det synes ikke helsedirektoratet heller. Og det bare råd. Så som sagt, altså, hvis du innstilt på 14 dagers karantene når du kommer tilbake til Norge, så kan du trygt ta en sommerferie i Spania. Men det litt sykt at du må i karantene i Norge. Spania opphever sine karanteneregler senest 15. juni. Muligens før, men sannsynligvis så blir det da. Så etter da så er du egentlig fritt fram. Bare husk på å få med deg et helt gyldig europeisk helse. Kort, det er jo gratis, du bare går på internett og fyller ut dataene der, og så kommer de posten til deg. Så du kan vise det frem på alle helseinstitusjoner og sykehus i hele Europa, så får du behandling. Og her i Spania så er jo det helt gratis, som sagt. Når de åpner opp, så er det jo greit å ha en sånn robothund, som jeg har vist et klipp av tidligere. Det er et litt lengre klipp av den robothunden. Sånne man må få i parkene her i Merida også, synes jeg. Have you ever been for a walk and wondered if you're 2 meters apart? You need Spot the Robotic Dog, who roams a park in Singapore, measuring distances and barking, well, making announcements to people who get too close. Stand at least 1 meter apart. Park rangers control Spot remotely, who picks up their signals. Ja, Fernando Simonen har jo pressekonferanse hver dag i Moncloa-palasset. Og det var jo han som kunne fortelle disse nyhetene om de nye reglene for blant annet Granada og Malaga og nå er vi bare spennende på å høre hva han sier om fase 2. Vi har veldig lyst til å komme oss til fase 2. Så si noe positivt nå, Fernando.
Du er som en kjekke mann å høre på. Si noe kjekt nå. But the criminals are not just going after individuals. Governments, where the stakes are much higher, have also fallen victim to cyber attack and fraud, often through the purchase of counterfeit and substandard goods. The Spanish government has come under heavy fire after it bought defective testing kits. The purchase and commissioning of quick testing kits has been launched. It's something very important. Quick tests. We're talking about reliable tests that have been approved. This approval is very important. Prime Minister Pedro Sánchez's declaration came after weeks of severe shortages of health equipment, but hope soon turned to despair when 58,000 kits proved unreliable. It's true this product came with all the guarantees. It had the necessary certificate to operate in the EU. It was catalogued, specifications that met with quality standards. But we obviously did the checks when the product arrived and it was found not to have the required level of reliability, so it has been withdrawn. At first, the Madrid government refused to disclose the Spanish distributor that bought the kits. It turns out the manufacturer, a Chinese biotechnology company, was not certified even in China. Questions are being asked how Spain's health ministry could make such a mistake. Ja, det var det han sa, for å oppsummere det i, med Eurojus sin ord. Men nå snakker Sánchez videre. Og ja, vi får i hvert fall ikke noe fase 2 ifra mandag, det noe helt sikkert. Those in Madrid and Barcelona will have to wait a little longer to enjoy an eased lockdown. Both cities will stay at phase 0 of the de-escalation plan, while a few islands are already moving ahead to phase 2. Social gatherings, travel, and many businesses will remain restricted. This comes as some people in Madrid are fed up of the stay-at-home orders. Protesters in the affluent neighborhood of Salamanca have called on the government to resign. But the demonstration was met with ridicule on social media for coming across as privileged. Ja, takk til Euronews. De klarte jo til og med, mens jeg satt og hørte på pressekommentarene på den pressekonferansen, å oppdatere nyhetsløy for å si med det siste nye så Sánchez tar. Så jeg brukte det i stedet for å bruke tid på å gjengi det selv da. Det er selvfølgelig mulig å komme til Spania, men du må frem til 15. juni på regne 14 dagers karantene. Riksalarmen blir forlenget cirka så lenge. Cirka en måned, sier han. Og da tror jeg han tenker på den samme datoen, den 15. uten at det har blitt sagt. Men det er sikkert det. Ja, jeg ser bare en viss interesse for de gamle 17. mai-videoene til RTV på nettet. De har begynt å bli nok så mye sett. Jeg hadde jo veldig mye 17. mai opprinnelig, men det er ikke mye av det som har havnet på nettet. Det er litt. Vi hadde jo mange fotografer som var med, og vi hadde mye direkte sendinger fra Ulsnes og fra barnetog og folketog flere år. Vi hadde russetog, vi hadde opptak av barnetog i Randaberg og i Sandnes, og ja, det var ikke måte på. Stort sett så var det fint vær med ett års unntak hvor det høljet ned, da var det nesten ikke folk ute, men vi hadde møtt vanntett kamera som jeg fikk nå filme av de som var ute, men ellers var det fint vær alle de årene vi hadde sendinger fra 17. mai. Nydelig vær egentlig. Ja, vi hadde altså som sagt mange medarbeidere, det var jo da Janne Egil som filmet på barnetog og Brandenberg selvfølgelig, så kom han bare rett inn med kassetten etterpå. Alf Nesdal gikk rundt og filmet, og Sira Elise Larsen og flere folk fra ungdomsklubben på teipen gikk rundt og filmet. De prøvde jo da også å tenke på at det skulle kunne sendes uten redigering. Og det gikk jo for det meste ganske bra da, selv om det var noe som godt kunne vært redigert vekk. Og jeg tenkte nå til slutt så skulle vi se en av de som har overlevd, som
er tilgjengelig fremdeles, dessverre med litt dårlig kvalitet, for det er sånn longplay-loggebånd det henter ifra, men det er noen koselige bilder. Så her er Siri Alice Larsen med morgenstemninger fra 17. mai. Og så kom en liten sånn vedersveip her etter det. Og det blir vel det hele i dag, tenker jeg. Så hvis dere slår om nå, så får dere bare ha en koronafri dag alle sammen.
Yeah. Oh, he's got a play park next to that park, come back again. Thank you. You've been safe. Very good. Well equipped for the dock. Are you all right? Everything has been fabulous. Yes, been very fabulous. For the weekend. Stavanger. Aberdeen Stavanger. How's it going? What's the street? Clean. Perfect. The people, very good, very kind, clean, everything about the place. One problem, so expensive. Yeah, so expensive. That's all. Just expensive. Can you not make it cheaper? Okay, dear. Okay, bye. Thanks very much. Thank you. Bye now. Thank you. Det er ganske hyggelig i dag, for at jeg synes at jeg er jo akkurat som en nordmenn og sånn. Når jeg er sammen med norske folk, så føler jeg er tøff da. Så jeg synes det er ganske koselig i dag. Ikke lenge da. Jeg kom jo 1988 i Norge, så jeg har jo vært masse tog i hjemlandet mitt da. Der er det nesten krig nå, så jeg har jo opplevd masse om sorg da. Så det er kanskje kjekt å gå på sorg hvis det blir noen nasjonal dag eller sånn. Thank you.
De check to sell the film, this is my record, the international dark record. The free head for Norga. Me har de Tunisia, me har lika som doktor, men forskjellig kultur, liksom andre ting, me har på annen måte, vet du, liksom. Det er veldig bra dag, liksom. Det er bra.
Filmer du? Kanskje. Thank you.
pent nå. Vær så god. Vær så god. Thank you.
som styrer hver av oss. Den diskusjonen skal vi ikke ta nå. Men jeg håper vi skal få en kjekk time sammen her, og at alle vil være med til slutten. Programmet vil vare godt og vel en times tid. Først skal vi få tale for dagen av vår nye domprost, Per Frigg Høydahl. Det som spilte nå, det var Stavanger Brassband under ledelse av dirigent Morten Øvreberg. Vi skal få opplesning av Gunnar Roald Kvam, sang med Sigvard Dagsland og BUS Leitereng med spelemenn med danse. Og før vi møtte opp her, så har vi også hatt et skotsk sekkepipeorkester som har underholdt. De skulle nå underholde et annet sted, så de er godt. Da gir jeg ord til Per Frigg Høydahl. Ja. Til lykke med en usedvanlig, vakker, herlig dag. Jeg skjønner at det er alltid sånn når det er 17. mai i denne byen. Det er lært av 17. mai-komiteen. Dagen står ved det fineste og beste som finnes og assosierer med begreper fred, Norge, frihet. Og gjennom en lang rekke festtaler om denne dagen som vi holdes rundt om i vårt land, så vil det vel i dag bli understreket at denne dagen er nasjonal og ikke nasjonalistisk. Du husker hva det er i religion som er annerledes. Det værer seg flyktninger, hjelpemedarbeidere eller turister på besøk. I disse historiene fra rotløse tider, så er det mange som ikke helt vet hvorfor vi feirer denne dagen. Er det en slags vårfestdag for sommerord i nordmenn som gleder seg over at det spirende blomster, eller er det en slags nasjonal russefest? Fordi at de store dager i vår historie, fordi 18-17, det var krigdagen som var i dag i 18-17, forsommertiden av 1905, jeg fikk vår selvstendig dette dag. Thank you.
mad. No, it's mad. Det var Siri Alice Larsen det som hadde vært ute og filmet. Været her er jo i ferd med å bli bedre da. Og bare hatt litt uflaks med at dere ser dere skiftende skydekke. Og det har vært veldig mye av de skyene. Dere ser dere mer skyer i den retning solen er. Så det er mye pauser i solen. Sånn... Det er ikke lengthy sunny spells, det er very broken sunny spells. Men jeg tror vi skal ta oss en utepils nå. Så blir det mer 17. mai-plaging i morgen. Så får vi se hva tid vi treffes igjen. Ha en koronafri dag. Ikke gjør noen ting! Don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. Keep smiling through, just like you always do, till the blue skies drive the dark clouds far away. So will you please say hello to the folks that I know? Tell them I won't be long. They'll be happy to know that as you saw me go, I was singing this song. Again, don't know when, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day.
if you don't have any art, you're pretty much lost. Hvis du vil at de skal vinne, så budskapet fra ekspertene veldig, veldig klart. Ikke gjør noen ting